Nå kan du gå ut. Ikke trykk på skjermen, da. Der, ja. Dokk og liten. Der. Man gjør det, men noen synes du at det en lagere spettaker enn Åsen, sikkert? Slipp ikke katten. Du kjenner. Ja, da går du ut. Tell them not. You can eat me for that, then. Jeg tror du var litt bitliten fugger der. Flaks nå! Det var jo stor. Ikke borte de hvite klærne mine. Det var ikke så veldig... Jeg tror det var noe mer. Det var så mørk, men det var sota. Det var sota, da. Flik! Det var litt kjei. Jeg er sjokkskadet nå. Ja. Jeg tror dette gikk bra, ja. Du må også ha en knapp.